Valdres består av 6 kommuner og er en turistdestinasjon. Vi har 18 000 innbyggere og 19 000 hytter. Befolkningen øker i helge, høgtider, ferier og ved festivaler. VLMS ligger 10 mil fra nærmeste lokalsykehus og 18 mil fra universitetssykehus. Det er bedre å flytte en spesialist til VLMS enn 15 pasienter til sykehuset for å få samme undersøkelse. Valdres lokalmedisinske senter har mange ulike profesjoner som samarbeider på tvers av avdelingen med alle Valdres kommunen, sykehuset og samarbeidende personell. Høy kompetanse bidrar til at flere pasienter får utført nødvendige helsetjenester i hus før, i stedet for, enn etter sykehus. Vi har struktur og orden, og pasientene blir møtt med god kompetanse, ærlighet, respekt og kvalitet. Vi er glad i jobben vår, og det blir det trivsel, trygghet og arbeidsglede til.